Mot slutten av 1800-tallet så begynte man å oppdage at atomene var bygd opp av enda mindre deler, som blir, i dag blir kalt for elementærpartikler, altså de minste partikler. I 1897 oppdaget han Joseph Thomson en partikkel som senere ble kalt for elektroner. Den var negativt ladd og surret rundt. Den kunne også fære ut av atomene. Så han Thomson da han tenkte seg at atomet, grunnstoffene, bestod av stort sett positive, som er positiv kule med masse små negative elektroner inni. Det blir kalt for Bolledey-modellen. Et eksperiment i 1911 så klarte han Ernest Rutherford å bevise at atomet for det meste var tomrom. Han bombarderte gullfolie med alfapartikler, altså heliumkjerner. Noen av partiklene ble bøyd av, noen kom rett tilbake, de fleste gikk rett igjennom. Men det at noen ble bøyd av, noen kom rett tilbake, det var da et bevis på at det fantes noe inne i atomene. Det var ikke bare tomrom. Stort sett var det bare tomrom, men ikke bare. Og når partiklene spratt tilbake eller ble bøyd av, så betydde det at det var noe midt inne i atomet som var positivt ladet. Og det er den partikkelen som senere ble kalt for proton. Enda visste man ikke hvordan atomene var bygd opp, fordi det gikk ikke an å forklare massen til, altså det var ikke noe sammenheng mellom massen til de atomene man kjente til, grunnstoffene man kjente til, og protonene eller, og elektroner. Hvis du la sammen antall protoner og neutroner, elektroner, så kom du til et visst tall, og det stemte ikke med massen. Hvis du bare holdt deg til elektronene, så kom du til et annet tall. Det stemte heller ikke med massen, altså hvor tungt grunnstoffet var. Så det måtte da være en partikkel til inn i kjernen. Og den ble oppdaget i 1932, James Chadwick. Og etter det så har man kunnet forklare atomer ganske godt, eller godt nok for kjemien i hvert fall, ved hjelp av de tre elementærpartiklene. Proton, neutron, elektron. Her er da enkel oversikt over den modellen for atomet vi kommer til å bruke i naturfag i ungdomsskolen. Stort sett er det også den som blir brukt på videregående skole. Det finnes, altså at alle atomer er bygd opp av de tre elementærpartiklene, proton, neutron, elektron. Proton er positivt, stort, tungt, symbol P+, finnes inne i atomkjernen. Neutron er stort, tungt, ingen ladning, altså ikke hverken pluss eller minus, finnes i kjernen. Og elektronene, lite, raskt, surrer rundt omkring i full fart, symbol E-. Neutron er da symbol N0, 0 står for ingen ladning. Her nede ser du da en veldig forenklet tegning av et atom. Og i det her atomet så har du da en kjerne midt inne i atomet. Og i den kjernen så kan det være protoner pluss og neutroner som ikke har noen ladning, altså null. Langt utenfor atomkjernen da, så surrer det et enskilt elektron. Med andre atomer så kan det jo være massevis av elektroner, ikke bare ett, men her er det veldig enkel tegning. Og det elektronet går i veldig stor fart rundt her, det er mye, mye mindre enn atomkjernen. Så det meste av atomet er tomrom.
begynte etter hvert å prøve å lage modeller for atomer som stemte med det man visste om atomet, grunnstoffene. Og den som hadde mest suksess i begynnelsen her, var en danske som heter Niels Bohr. Han klarte å forklare en del egenskaper man hadde observert for forskjellige stoffer, veldig mange stoffer, med sin modell. Og den modellen som Niels Bohr lagde, oppfant, kalles i dag for skallmodellen. Det er Niels Bohr sin skallmodell. Kjernen, der det meste av massen i atomet er samlet, opptar veldig liten plass. Elektronene surrer rundt i bestemte skall. Skallene har en bestemt størrelse, de har en bestemt plassering. Det er bare der elektronene kan gå. Første skall er plass til 2, skall nummer 2 har plass til 8, skall nummer 3 har plass til 18. Og vi kommer tilbake ganske mye til dette her greia senere.